Så det, da skal jeg lage lapper i dag, for jeg har sett at det er mange som ikke kan lage ordentlig gode lapper, for de skal være tjukke, fluffy og mjuke. Og trikset for det, det er det at du må ha oppskrift, du må ikke slumpe, og du må ha nøyaktige mål for å få deg. Så 1,5 dl sukker, 3 dl kulturmjøk, røre med de godt ihop. Og jeg klarte alle å få lappene så gode som jeg bestemor. Og da fikk jeg spurt hvor trikset var for å få det gode, og det var det at du må doble mengden natron. Så enkelt er det. Så da tek du altså 2 store teskjeer med natron oppe. Rører de godt inn. 3 egg, viktig. Du er godt med egg, så det hever. Og så må takke om å ikke være for varm. Og da var det ikke heller gode. Så rører du de godt inn. Og så feirer du en halv dl med kveitemel. Så enkelt er de. Så skal vi se om det var så fluffy som jeg skryter av. Så da rører vi de godt inn, så den var helt klumpfri og skal være ganske tjukk. Ser du oppi det? Så skal den helst svelle i 20 minutter, men de har vi ikke tid til nå, så det gjenger bra. Bittegrann smør på takka. Ikke så mye, det skal ikke være smør, så du skal torke den av, at det er bare så det kommer leit i lag med smør. Så. Og så får vi se om dette var de perfekte lappene. Så det er godt, det er litt store. Så hvis det begynner å prikke seg litt på toppen, da kan han snart begynne å snu det. Men det skulle ligge der og kose seg litt til på svak varme. Da begynner det å komme noe boble på toppen, og da skal det være klare til å snues. Oi, den så flott ut. Dette tror jeg var perfekt. Du da at det hever godt, og det var mjuke, og så passelig godt stekte. Så trikset er dobbelt natron, at du fyrer målet, at du ikke slumper, og at du har passelig varmt takket. Da får du perfekt lappa.